Velkommen, Grete. Ja. Du jo skuespiller og har også vært lærer, så du kan ganske mye om dette, eller veldig mye om dette. Og det kan du også, for jeg har sett noen av de fine videoene dine, og du har jo det som det aller viktigste, og det jo at du engasjert, og at du stolt av den teksten som du framfører, eller det du forteller på de videoene jeg har sett. Hva legger du i å være stolt av den teksten du framfører? Nei, det handler kanskje om at du synes det viktig det du skal fortelle. Hvis du synes det viktig, så det lettere å engasjere de som hører på det. At du får oppmerksomhet og får fram budskapet. Ja. Men hva hvis du ikke stolt over det du skal fortelle da? Jo, da må du kanskje enten late som det, og spille litt, eller så må du gå tilbake og lete litt og redigere den og se om du kan få den til å finne i hvert fall noen punkt som du selv kan være stolt av, som du har funnet og som verdifulle for deg. Så det egentlig ganske viktig at du har et godt produkt allerede før du framfører? Det det. Ja. Det nesten det aller viktigste, at du har lyst og at du i hvert fall, ja. Men hva egentlig en framføring? Ja, hva en framføring? Jeg vil vel egentlig tenke at det selv om det bare du som snakker, så tenk at det en dialog med publikum som du framfører foran. Ja. Og da blir det veldig viktig å vite hvem det du snakker for, hvor gamle de, og hvilken gruppe det, ikke sant? Men også å kanskje legge inn litt pauser. Ja. Sånn at du tenker at de skal få tid både til å prosessere og liksom fordøye det du sier, men også at du får noe tilbake fra dem. Og det jo veldig vanskelig. Det sikkert ikke en av de tingene jeg flinkest på. Ofte så det jo vanskelig fordi man har så mye man vil fortelle. Ja. Så om man på en måte vil si alt. Og så det jo ikke sant, at man kanskje vil si det på litt kort tid når man skal framføre. Hvordan kan du egentlig forberede deg til en framføring? Jo, det jo tilbake til den teksten da, at du vet veldig godt hva den inneholder, hvor du skal hen, hvor du begynner. At du har liksom en sånn god oversikt over den veien du skal gå. Og så tenker jeg vel også at du aldri kan forberede deg godt nok, at du kanskje virkelig prøver den ut. At du finner noen, kanskje en familiemedlem, eller om du ikke har noe annet, så gjerne bamsen din, bare så du får snakket høyt. For selv om du har sånne punkt, ikke sant, på en PowerPoint, hvis du skal ha det, så det veldig viktig at du skriver ut og tenker ut alt det du skal si, i tillegg til de punktene. Ja. Og gjerne, Du kan jo ikke snakke i punkt. Nei, du kan ikke det, men du kan tillate, ofte så irriterer det meg at alle så flinke til å ikke lese de punktene, for det har de liksom lært at det viktig. Ja. Men da får du ikke tid til å lese de som kanskje gode. Så du må prøve å skrive de på nytt med egne ord, og så gi luft imellom hvert punkt, sånn at vi faktisk får den dialogen, og vi får med oss det som står der, og det du sier. Og da kan man jo faktisk også få tid til å skrive notater av de punktene. Det kan det jo være at det noen som vil gjøre. Ikke sant, ja. For de kan jo lære mye til norsk eksamen også, av å se på fordypnings... Absolutt, og selv om det klassen din som du kanskje har gått gjennom det samme stoffet med, og læreren din som vet dette, så kan du også innta en litt sånn pedagogisk posisjon der du tenker at det noen som ikke har hørt dette før. Og det kan hjelpe deg litt. At noen sa til meg en gang man skal skrive en oppgave, så skal du tenke at det kanskje til en gammel tante. Sånn at du kan forklare det på en sånn måte som alle kunne forstå. Hva bør du tenke på før framføringen? Altså, ikke forberedelser, men det noen spesielle ting du bør tenke på, noe du bør ta med deg, kanskje? Ja, jeg synes at det veldig godt å ha noe å holde i. Og jeg kjenner meg jo godt igjen i dette med fikling. Jeg har for eksempel hatt en fæl vane, som vi snakket om litt tidligere, med å fikle med håret mitt. Så jeg kan jo komme med et lite, veldig konkret tips. Hvis du har langt hår og fikler med det, sett det opp. Da har du ingenting å fikle med. En god hestehale. Nå har du tatt med deg noe å holde i, du har forberedt deg godt, og du stolt over teksten din. Hvordan starter du? Hvordan kommer du i gang, liksom? Ja, det var et veldig godt spørsmål. Vi snakket litt om det å kjenne ditt publikum, og på en måte vite hvem du og du skal selvfølgelig vite veldig godt hva du skal si, men for å bryte isen, og for å vise at du vil publikum godt, som også veldig viktig i denne talekunsten, at du på deres parti, så kan det være lurt å finne en eller annen sånn personlig anekdote, eller en liten fortelling, som har med saken å gjøre. Det kan jo være fra noe helt som har skjedd i dag, men et eller annet sånn personlig, sånn at du viser at du en pålitelig og grei person som vil publikum godt. Så fra noe som har skjedd egentlig med deg da? Ja, for eksempel. Eller bestemor leste alltid Kielland for meg.
Sant. Noe sånt. Hvorfor valgte du boka, rett Ja, og slett? det kan være litt sånn. I alle fall hvis du har en personlig grunn, og ikke bare fordi jeg måtte. Ikke sant, det er en veldig god grunn å finne noe som, du kan også produsere noe da, finne på noe. Det Ja. er altså lov å legge litt sånn Dikting. fantasi. Ja, Ja. det synes jeg. Det må være lov i norskfaget. Det handler jo tross alt om dikting. Det vanskeligste, eller jeg tror i alle fall mange synes det er det vanskeligste, det er jo blikket. Hva gjør du med øynene dine, Ja, liksom? ikke sant. For det er jo av og til skummelt å se rett på publikum. Noen de liker også å se over publikum, så det kan de se bak. Men det som også er viktig da, at vi har gjerne en sånn yndlingsside. Og jeg vet ikke om det kommer av at man er høy... Ja, kanskje den siden du helst er mest fotogen fra. Eller høyre-venstrehendt. Vi har i hvert fall en side man henvender seg til i publikum. Sin yndlingsside. Så det er veldig viktig å bare tvinge seg selv til å huske på de som sitter på den siden også av og til. At du går på en måte litt sånn frem og tilbake. Ja. For da får du med alle, og så får du alle til å føle seg sett. Ja, ikke sant. Og det er jo det viktigste. Det første som er vanskelig, det er jo å holde framføringen. Men så er du ferdig, og det har... Kanskje har det gått bra, kanskje gikk det ikke så bra. Du må se på alle de andre som kanskje er mye flinkere enn deg, og så begynner du å kjenne på den nervøsiteten. Og da kommer det verste punktet, tror jeg for mange i alle fall. Hvordan takler du tilbakemeldingen? Ja, det jeg tenker, og som jeg trøster meg med i mange sammenhenger, det er at en tekst, når du har skrevet den ned, så er den jo ikke det. Det er jo bare teksten på papir eller på den. Ja. Og den vurderingen handler jo ikke om deg personlig, egentlig. Det handler om du har gjort et godt eller mindre godt arbeid. Så hvis du klarer å tenke at de tingene liksom kommer gjennom oss, sånn som jeg også tenker at historier og dikt de kommer på en måte til oss, men så handler det mer om den innsatsen du har lagt i det. Ja. Så det betyr jo også at jo mer du forbereder deg, og det er litt selvfølgelig dette, men jo mer du forbereder deg, jo større sjanse for at du får en god tilbakemelding. Ja, det går aldri an å forberede seg for godt. Nei. Men når det er sagt, så er det siste lille tipset, det er for at av og til så kan man jo bli litt sånn overtent. Og man har så mye, og man kan så mye, og man har brukt liksom 2 måneder på denne fordypningsoppgaven, og har lyst til å fortelle alt, og liksom virkelig imponere læreren. Så kan det være litt sånn for å spille litt kul, hvis du er den typen som trenger det, så kan du tenke at du bare skal gi 75%. Ja. Og hold litt igjen. For det er også en liten sånn triks at du tenker at da har du på en måte en hemmelighet. At du holder tilbake. Og da kan du suge inn publikum. Så de vil ha mer. Ja. I stedet for at du gir for mye. Skal du, da hvis du går for den 75%-modellen, det kommer jo an på hvordan du er som person. Ja. Jeg må kanskje gi 75% for eksempel. Men hvis du er litt nervøs og litt genert, så bør du gå for 100, ikke sant? Jo, det kan, ikke sant. Så igjen, alle disse tipsene er jo, må tilpasses til hver enkelt person. Men hvis du går for 75%, er det noe tidspunkt der du allikevel skal gi alle 100, eller holder du de 75 gjennom hele? Det kan du jo bygge opp med en sånn flott sånn dramatisk kurvesorie. Sånn at du kommer med en liten sånn, og så en liten sånn cliffhanger på slutten, sånn at bare gled dere til neste framføring. Da har du virkelig skjønt det, altså. Hvis du da i tillegg snakker om dramatikk, så får du poeng av læreren. Tusen takk for at vi fikk besøk av deg, Grete. Tusen takk for at jeg fikk komme. Og du vet hva vi alltid sier på slutten av disse videoene? Ja. Lykke til med fordypningsoppgaven!